만나노. 사람들이 알아서 어떻게 나가는지 힘드시잖아. 피썸. Noen ganger, Bjørn, så skal man ikke si noen ting. Jeg fant en vanndam. Faen meg, første gang jeg kom forrige runden før, så holdt jeg på å dra ut i den vanndammen i svingen der. Faen meg, jeg fikk ordentlig sleng på den. Og runden etterpå så gikk jeg midt på trynet i den samme dammen. Jeg hadde bestemt meg for at jeg skulle ha litt fart, skjønne. Jeg skulle prøve å ta det flate oppe. Og da skulle jeg liksom kutte svingen og så komme på, men så... Å fy faen, det er gjennomvått da.